Hele filmen på en maskin med en kort pause hver 20. minutt. Sånn som de der vanlige filmene med at de Nordsjøen, ikke? At de opp til viser de andre. Det var vanlige filmer og tre roller. Ja. Litt lang, det var 4 eller 5. Ja. Nei, det var 16. Ja, sånn som de hadde på skolen og viste oss. Ja. Jeg kan se en... Hvor lenge blir en rull da? 10 år? Er ikke du litt av typen efter? Nei, det... Se, en vanlig 16mm rull ligger på mellom 40 og 50 minutter. Det går fint an å få opp helt en time på det, altså, men det er ikke vanlig. Det går an å få en time på det. Da er de smikkfulle. 40 minutter, det er ikke bare ikke gjerne. Ja. Men det har jo... Det går gjerne mye film på den siste beten. Ja. Men det er jo også spoletårn til 17 mm, som gjør at du får 4 timer på en spole, hvis du vil det. Og da må du montere det sammen selv, og så må du klippe det opp igjen når du skal sende filmen videre. Eller det du gjør, rive av teipen og bruke teipskjøt på når du monterer det sammen, så du ikke mister et bilde hele veien. Det er han kjører med bussen da, 60-70, det er det han sier. 80 snakket han om at det var maks. Ja, da er det sånn traktorgiring på han. Ja. Kjører i fjellene med. Ja, det er. Men jeg bruker alt for mye diesel. Ja. Og det vil han kjøre i Spanien. Ja, det kan jeg så si. Det blir en dyr tur. Det er dyrt i bomstasjonen og med buss. Ja, dobbelt så mye, 3 ganger så mye. Da betalte du nesten 7000 for å få den ned på ferie fra Norge. 7000? Ja. Da betalte 22000 for mye frontruder for den på et par år siden. Var det ikke her nede i Grønningen han snakket om Rekselen? Jo, det var vel det. Det var vel sånn, bare kom. Nei, han hadde helt konkrete planer for, men... Det var en hippie-koloni, ja. Hippie-koloni, ja. Nei, det var ikke Grønning, men det var han snakket om, ja. Det var Jassen. Var det det? Ja. Var det ikke det? Jo, Jassen, det var Raceway. Ja, ja. Jo, det ligger såpass nær at det kan gå opp der det han... Ja, jo, det var sikkert det han sa. For du nevnte vel at det var en... Ja, jævlig populære reser der, for da er banene i forbindelse med en campingplass og noen greier. Jævlig lite.